Vem bryr sig om hur dagarna går? De vandrar som de vill. Medborgare om 100 år finns du ej längre till. Då har någon annan tagit din stol. Det vet du inte av. Du känner varken regn eller sol mer i din mörka grav. Vem bryr sig om hur nätterna far? Jag bryr mig inte ett spår. Bara jag får ha mitt ansikte kvar dold i min älsklings hår. Jag är en tvivelaktig figur, duger ej mycket till. Bakom ett hörn står döden på lur. Han tar mig när han vill. Somliga går med trasiga skor tills de har slutat gå. Djävulen som i helvetet bor får sig ett gott skratt då. Tusen takk. Dere skal få ha en sikkert faglig kjempespennende dag, og få tenke nye tanker, og enda viktigere, tenke gamle tanker om igjen. Det er viktig. Husker du den tanken som funket så bra sist? Vi prøver den en gang til. Jeg ikke sa... Nei, den har jeg glemt. Det var jo lurt. Det var derfor jeg begynte med det her, jo. Jeg skal synge en låt til dere, så skal dere få begynne og ja, sitte litt på skolebenken og kanskje ha det veldig spennende. Og så skal komme jeg tilbake helt på slutten av dagen, og da skal jeg og min kjære venn Geir ha en samtale hvor vi skal snakke om en av de største gåtene på planeten Jorda, selve livet. Og så skal jeg synge litt mer for dere etter, når vi er ferdige med selve livet. Så jeg lover dere, det lønner seg å bli, for når vi har snakket om selve livet, jeg og Geir, da er det rett og slett ikke mer for dere igjen å lære, liksom. Dere kommer til å få en så stor faglig innsikt, dere kommer aldri til å ha motgang eller problem eller så mye som et spørsmål på jobben herfra og ut evigheten når dere har hørt på det jeg og Geir har blitt enige om. Så bok om flights, de som har tidlige flights, bok om med en gang og si at jeg må ta et senere fly, for jeg nekter å gå opp i lufta uten å vite alt om selve livet. Men før det så skal vi synge en sang om en som det ikke gikk så bra for, da, som ikke fikk være med i selve livet. Og det er også en Cornelis-sang. Den er nesten som en slags nekrolog over en gammel venn da, som ikke visste nok om selve livet til å overleve det. Den heter Fredrik Åkares morgonsalm. Thank you.
Strø granris på min bädd och låt mig födas naken. Min mor var inte vaken och jag var inte rädd. Längst ner i de bittra schakten bor de som fruktar makten. Om kölden blir för sträng, lägg granris i min säng. Lägg granris i min säng. Strör is på min pulpet och ta en klunk av bläcket. Kom till mig under täcket, dela min ensamhet. Nu är vi lika gamla, kom låt visiret ramla. Kom tänd ett litet blås, strö granris över oss. Strö granris över oss. Strö granris vid min port, häng nyckeln på kroken. Vem bad dig låna boken? Lämna tillbaks den fort. Du fredens återställare med klang och ryska smällare. Du snö som föll i fjol, lägg granris på min stol. Lägg granris på min stol. Lägg granris vid min grav, låt inga präster höras. Gör vad som måste göras, marsalken, bryt min slag. Så faller det till sist dock, tre skovlar på mitt kistlock. Nu får jag ge mig av, lägg granris vid min grav. Lägg granris vid min grav. Tusen takk. Ha en fin dag, så ses vi. Jeg får ikke gå helt ennå. Ja, dette her veldig bra. Takk. Men jeg må si jeg gleder meg også til ettermiddag, fordi da hørte jeg nyss om at du skal kjøre Johnny Cash. Ja, så grunnen til at jeg kanskje satt en litt sånn trist tone nå, at alle dør først, det fordi at jeg kommer tilbake da jeg har oversatt Johnny Cash til norsk, og da blir det litt country gospel, og da skal vi liksom ha gjenoppstandelse på slutten av dagen, tenkte jeg. Så vi begynner litt trist, og så blir det bedre og bedre utover. Så det skal vi rett og slett runde av med masse tro, håp og kjærlighet på slutten av dagen. Veldig bra, veldig bra. Det er derfor jeg kjører sånn Man in Black her. Ja. Ja. Ja vel, hjertelig takk. Takk til dere.